Det mer moro I vente. Tre norske herrer klart for finalen. Møter Kriukov, Pellegrino og Kriukov, Pellegrino og Harvey. De norske gutta som gikk I den siste semifinalen håper egentlig at Marit Bjørgen skal legge ut på en æresrunde til, så det går litt ekstra tid, men nå det snart finaleklar, og han må finne seg I favorittstempelet Kriukov foran Ola Wigen Hattestad. Har det, og har gått hans vei da, klart best I prologen var Kriukov. Northug her kom jo I det siste kvartfinale hitet. Bare minutter unna nå. Men Nikita Kriukov har en enorm merittliste I sprint. Vi har sagt det mange ganger før, men altså olympisk mester I sprint I Vancouver I 2010 og verdensmester I Val di Fiemme I 13. Vi får se da om Northug klarer å koble fra, ta fram noe ekstra I finalen. Han litt den typen han også. Tok jo sølle bak Kriukov under VM I Val di Fiemme for to år siden. Og nummer to bak Markus Hellner I Holmenkollen I 11. Da var det skøyting. Går for sitt første VM-guld da, Northug, mens Nikita Kriukov går for å forsvare titlen fra 2013. De fleste internt enige om at han verdens beste staker, selv om Ola Wigen Hattestad vant nærmest han I prologen. Seks år siden han vant VM-guld. Nå prøver han igjen. Thomas Northug kan ta VM-guld I seniorklassen fem år etter han tok junior-guldet. Det har vært en lang vei opp til toppen, men I år så han god nok til å ha en realistisk håp om å ta en VM-medalje her. Pellegrino har aldri vært I en mesterskapsfinale, men tre seier I verdenscupen I år viser hva han kan. Og både han og Kriukov tør å gå litt på glatte ski da, og ganske gode I stakingen av de også. Alex Harvey verdensmester I sprintstafett. Nå går han for VM-guld individuelt. Han ser du gjerne litt bak I feltet I starten av hita, men han kommer smygende inn på oppløpet og ikke så langt opp til teten da. Her det mange gode stakere. Får vi se om noen tør å sette fart I bakken. Vil vi tro at Thomas Northug prøver det samme her og prøver å gå tøft fra start. Det vel hans store, store mulighet. Harvey bakest I starten, Ola Wigen Hattestad og Kriukov lengst fremme, sammen med Thomas Northug. Ja, Wigen Hattestad liker jo også å være I front egentlig fra start I løpene, og det gjorde han til gangs I semifinalen. Ja, og Kriukov jo veldig bra med han nå I den finalen her. Ja, han trøkker ordentlig til I stakingen I starten, han vil være med der det skjer. Thomas Northug skjærer inn foran og skal kjøre da hele veien opp til toppen. Men Kriukov gjør ikke som I kvartfinalen, legger seg langt tilbake, han vil gjerne være nær teten. Petter skjønner at lillebror mener alvor nå. Prøver å ta bakskillen, men der hopper Ola Wigen Hattestad inn. Kjenner styrkene til Thomas Northug. De på sprintlandslaget begge to. Ser veldig sterk ut I dag, Ola Wigen Hattestad. Helt opp mot det beste vi har sett han noen gang. Ser Petter velger nå å gå inn I sporet bak Thomas. Regner med at Thomas skal trykke til hele bakken. Og han går helt tøft nå. Han løper på skiene, Petter. Han henter inn lillebror. Hiver seg inn foran Kriukov. Han blir ikke hindret Kriukov, så det tror jeg går bra. Og plutselig Petter oppe I tet, og da skvetter selv Thomas. Se på dette her da, og så holder han på å falle. Ikke dette et overraskelsestrekk av Petter da? Hvem hadde trodd at han skulle stikke I diagonalbakken der? Jeg har sett litt på Petter, han har liksom gått relativt veldig så langt. Han har tydeligvis mer å trykke på med. Men hvor mye kreft gikk det der? Han har noen meter. Det gikk så vilt fortsatt, han holdt på å falle. Vi har to blad Northug I teten akkurat nå. Nå det en tøff motbakke igjen. Og Kriukov ned på femteplass. Det lang vei opp til Petter for Kriukov nå. Ja, Petter roer ned igjen. Bare et par sekunder. Kommer Pellegrino I sin fryktede diagonal. Han løper vanvittig på skiene. Han tar en sjanse her, Pellegrino. Han Petter henger med. Ola Wigen Hattestad tre, mens Thomas har fått det litt. Ganske røff for Kriukov, til tross for sin enorme stakekompetanse, holdt jeg på å si, herifra inn. Og Pellegrino har jo overrasket oss alle med det han har gjort på oppløpet før I dag. Ja, Pellegrino skal det være mulig å spurte ned for Thomas Northug. Så kommer Harvey, Ola Wigen Hattestad og Kriukov seilende bak.
De sterkeste stakerne her bak, Petter. Petter glir bra opp forbi italieneren. Han I en drømmeposisjon her nå, Petter Northug. Han aldri vært verdensmester I sprint, Petter, men nå ser det lyst ut. Han har en unik mulighet. Hans beste mulighet så langt I karrieren. Ja, han tar det. Harvey på bakskine. Pellegrino smetter inn der, det perfekt. Ja, men Pellegrino kan da ikke slå Northug I spurt. Ja, han spurte bra I semifinalen, Pellegrino. Men Northug, full adrenalin, inn på et oppløp. Først I et mesterskap igjen. Han kobler inn, men Pellegrino svarer. Klarer Petter Northug det da? Ja da, han kjører på. Men Harvey kommer, men mesterskapsløperen Northug tilbake. Men kommer han helt til målstreken? Harvey kommer, fram med foten, ja da! Ja da, han tilbake. Han vinner på direkten I fallen, I løvens hule. Og han tar sitt første VM-gull I sprint. Petter Northug, for en mann! Han manglet en titel I samlingen sin. Det var å vinne en VM- eller OL-sprint. Og selvfølgelig slår Petter Northug junior til her. Har du sett at han sjokkerer hele gjengen underveis og gjør det I motbakkene? Ja. Det helt ellevild. Vi så for oss at han skulle ha mer enn nok med å henge med opp til toppen, og så skulle han komme med en fryktig nytende spurt. I stedet så overrasker han hele feltet med å rågå opp på toppen av den første motbakken. Men Harvey kom farlig nærme. Men jeg tror Ola tre. Jeg tror Ola faktisk tre. Ola kommer, og det gjør også Krioka, men den toa til Ola Wigen Hattestad. Ola tre. Ja, det tre. Det står fotofinish. Jeg skal se det på tavla. Ja. Vi skal se det på tavla både en og to ganger. Thomas, gratulerer. De har trent så mye sammen, og fantastisk. Thomas har vært med å bygge opp Petter etter dette som skjedde I vår. Ja, begge Northug-gutta I finalen da. Og Petter øverst av dem alle. Nå kommer det opp. Harvey 2, Ola Wigen Hattestad 3. Men kongen av Lugnøy I dag heter Petter Northug junior. Ja, da fikk vi to norske gull her da, Marit Bjørgen og Petter Northug junior, og vi fikk to bronsemedaljer gjennom Ola Wigen Hattestad og Maiken Kaspersen Falla. Det bare sølvmedaljene som gikk fløyten I dag, Alex Harvey, Kanada og Stina Nilsson, Sverige. Og det fra siste kvartfinale, fra siste semifinale, så var han så rød og underveis formen der. Han tok en sjanse, han ble tre I semifinalen. Ja. Men I finalen så Northug bare en annen mann. Han skrur på et eller annet når det står om et VM-guld der. Northug har en fantastisk evne til å ta ut sitt beste som langrennskonger har gjort gjennom alle tider. Det har vært noen overskrifter om Petter Northug det siste året. Jeg tror det blir noen I løpet av dagen og morgendagen også. Ja, han har flere gode øvelser foran seg. Det kommer her 3 mil. Fellesstart med skibytte om to dager. Der han kanskje den største favoritten av alle. Du kjenner Petter litt bedre enn de fleste, Morten, etter å ha vært trener hans I en årrekke. Hva betyr en triumf som dette for Petter? Det her betyr selvfølgelig fantastisk mye. Nå det første sprintgullet til Petter. Det å lykkes på, nå skulle jeg til å si på heimbane, men lykkes I Falun, det jo det neste største etter det å lykkes I Oslo I 2011, og Petter har snakket om dette her Falun VM I mange, mange år, og det å klare å treffe etter, får vi si, alt han har vært igjennom det siste året, det imponerende, det viser hva mesterskapsløper han og hva som bor I han, så nå kan vi nå bare liksom se for oss hvordan resten av mesterskapet her skal bli. Passerer Bjørn Dæhlie på lista I VM-sammenheng. De hadde like mange gull, men Bjørn Dæhlie hadde flere sølv. Nå har ingen mannlig skiløper flere VM-gull enn Petter Northug. Men selvfølgelig har Petter mange flere muligheter da, til å gå mesterskapsrennet. Det Bjørn Dæhlie hadde, det skal vi I all redelighetens navn si. Men han begynner å nærme seg de tre store gjennom historien nå, Petter Northug. Og VM så vidt I gang. Og Harvey, han tok bronse for to år siden. Nå han oppe på sølvplass. Han en rå mann I sprint, han kom på slutten igjen her. Vi får hilse til en av hans trenere, Tor Arne Hetland, den gamle sprintkjempen. Og gratulere. Skal være sterk I huet til å gjøre det Petter gjør her også, etter en så turbulent sommer, og virkelig stå frem her og ta verdensmester. Han har gjort en enormt god jobb I mange måneder nå. Ja, Hellner tok sprintgullet I Oslo Holmenkollen, og slo Norge og Northug tilbake Et hakk opp på Northug fra den palen. Det samme med Ola Wigen Hattestad som ble 4 da og 3 nå.
Så er det litt typisk da mangler den sprinten her og klarer å mobilisere maksimalt med formen her. Ikke noe sånn toppløp i Østersund forrige helg, men det kom for tidlig på høydeoppholdet. Det mer som en gjennomkjøring å regne for, og så framstår han på sitt aller ypperste her. Det tima ned til detalj for Petter. Han har tro mot høydeopplegget som Norge har fulgt i mange år, og som han veldig trygg på. Ja, de to fremste her har vært i høyden av de norske, både Ola Wigen og Petter.